Jeg heter Chris. Hei, Chris. Hvordan sa jeg til deg? Vi har ikke planlagt det her, ikke sant? Jo. Nå føles det. I to år. Jeg møtte han på første gang da, på... Hvor var det? Var det Øya-festivalen? Ja, det tror jeg det. Ved toalett på Øya-festivalen. Og da sa jeg at jeg skulle komme på Stargate. Jeg skulle komme på Stargate! Og da har jeg lyst til å liksom gjøre en sånn ting da, at etter at jeg har gjort alle mine låter som jeg virkelig kan, liksom, så har jeg lyst til å gjøre en liten sånn freestyle. Og derfor så lurer jeg på om du kan beatboxe. Og hva sa du da? Ja. Så derfor er vi her nå. Skal vi bare kjøre? Ja, ok. Jeg vet ikke engang hvordan dette blir, så dette blir spennende. Eller? Instrumenter og ikke bare beats. I like that and I cannot lie. Altså... Du kan ta det! Litt applaus! Det er ikke bare bare å komme applaus! Kjøre freestyle! Nå trenger det ikke være bra en gang. Jeg er bare imponert at du kom opp og kom så langt, faktisk. Men... Men jeg vil fortsette å bli. Molde. Oi, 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 Molde! Molde leder den her vaskeplass. Wow, Molde! Sjukte talenter i Molde. Skal gjøre litt til, for det går så bra. Ok. Det er ok, ikke sant? Litt til, for det går så bra. Oi, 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 Molde, altså! Det var rett og slett awesome, ikke da? Det var awesome! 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 Nå koser vi oss! Vi lader opp å ta ferja tilbake, så vi koser oss i morgenen her! Det er sant, det er helt sant. Ok, hva gjør vi for dem da? Hva vil dere høre? Instrumental! Shit, hvis han gjør sånn, så må dere danse altså. Da må dere danse, for det her er seriøse greier. Da må jeg se litt movement on the floor, for det er ingen som har ordentlig representert den dansingen. Kanskje det var litt jævlig å stå på scenen, men vær så snill. Litt mer dansing der nede, eller? Turn up the heat. You gotta turn up the heat. Zaga, you wanna turn up the heat? You wanna turn up the heat? Du må gi dem en beat så de kan danse litt. Yeah. Oi!